Hva er Marcialonga for deg, Morten? Nei, Marcialonga er rett og slett den liksom første store klassikeren i disse langløpa. Du har jo liksom, ellers har jo de andre løpa kommet rimelig høyt de også. De er kjempefine løp. Vi begynte med Tsjekkia nå, forrige helg. Veldig bra langløp. Og så er det liksom de tre klassikere, Marcialonga, Birken og Vasaloppet. Det er liksom sånn som er, og så har du en gardin på skøyting. Så det er liksom, det er ganske store greier. Og for nordmenn så er det jo stort å være i Italia. Det var over 2500 der i fjor, og det ventet flere i år. Men hva er det som venter de nordmennene når de kommer ned? Nei, de nordmennene, de fleste som drar ned dit, er jo de toppløpere. De er jo statusen å vinne dette løpet, som har vært med på mange ganger, og driver og jobber fremåt, og det er liksom en kjempestatus i Italia. Ellers er det jo nordmennene generelt, så er det jo mat og kultur, og så får gått mye på ski. Det er det det dreier seg om. La oss gå litt på forberedelser til Marcialonga, Morten. Hva må man tenke på? Ja, det viktigste, tror jeg, er å gjøre ikke sånne kjempestunt med skia, men ha et godt par ski som man kan gå for det første oppover med mot Canasai, som er det høyeste punktet, som du liksom kommer opp i fjellet, kan du kalle det, som går på litt sånn karv, tørr fjellsnø ofte. Og så er det, og så staker man seg jo nedover videre, og det er liksom å ha et par da som man føler at man har feste på i første del av løpet, og så er det liksom å ha et par som det glir greit inn til mål. Det tror jeg er det viktigste, å liksom være, ha ro rundt den der skigreia, så det ikke blir for mye hysteri der. Ja. Men hva bør du ha for fokus? Er det kalde i starten, det milde utover dagen? Ja, altså det som er viktig med langløp da, er at du må se på totalen, og du må smøre for helheten. Så går det litt tregt på førsten. Det tror jeg kanskje er litt lurt, altså liksom å smøre og ha en struktur, og liksom lage et mønster i skia som også gjør at opplevelsen de siste 3-4 mila blir god. For der kan det være kø. I starten kan det bli litt kø. Ja, starten er kø, så da tar man det ofte rolig. Da må man bare lugne ned litt, og så bare finne sin plass i systemet. Og så har man gode ski, så kan man kjøre veldig mye på det. På totalen på løpet. Ja. Men den berykta siste bakken er jo da, har du feste der? Kan man planlegge med feste? Ja, man kan planlegge med feste, men da sitter det litt for godt på toppen ofte. Og spesielt nå når det ser ut som det er en kald værtype, da må man jo legge... Man må legge ganske mye, for pointet er jo liksom at det skal slite av litt nedover også, så du liksom får litt fart nedover. Så vi beregner liksom litt smøringa. Så liksom smøringa, om man liksom har et noenlunde feste fram til siste bakken, så må man regne med å stoppe og smøre. Et par minutter med smøring, eller litt sånn profesjonell hjelp av de som står i bånd der, eller om man har med noe selv, så tar det 2 minutter, og man er rolig og så gjør det. Da får man jo en god opplevelse oppover. Kunstsnø, natursnø, må man ta hensyn til det? Ja, kunstsnø, natursnø er jo litt, det er litt sånn, litt forskjeller i snøen. Denne løpet, det går jo mest enn 70-80% i skyggen. Det er liksom egentlig en sånn kald snøtype. Det blir litt blankt i kjøringene. Du må ofte være litt lur på det når du legger litt grann hva du skal liksom legge av rilling og for å få litt fart nedover. Det er litt sånn lurt det. Natursnø er jo ofte litt tregere. Kunstsnøen er ganske kjapt der nede egentlig. Så. Vi skal jo komme med oppdaterte smøretips etter hvert, men utifra hva du vet nå, hva ville du ha lagt under skiene til en middelsko om i Marcialonga? Jeg har i hvert fall sørget for å ha hatt en rimelig fersk slip på skia. Og der er jo, har vi jo noen bra løsninger på det. Altså at den sørger for å være fersk, at den er fersk og god, men inngått. Det er viktig at man får gått et par ganger på den. Og så tror jeg det er lurt på et sånt langløp som Marcialonga, hvor det går gjennom mye byer og sånne ting, at det er mye smuss i snøen. Du går gjennom masse matstasjoner, masse by, altså urenheter fra forskjellige ting, påkjørt kunstene, så liksom du får et bra resultat med å legge noen pulverløsninger. Det er jeg ganske sikker på. Og så er det jo på festesiden at du kanskje tenker litt om du liksom vil ha feste liksom helt fram til den bakken noenlunde, at du legger produkter som er på forhånd som tåler litt, er liksom kunstnerrelaterte produkter, og det finnes jo. Så, rill, ikke rill? Ja, rill bør, tror jeg, har en fersk, fin slip, da kommer det at det liksom litt på nivå vil du liksom være med å prestere litt grann, og liksom ha litt høy fart i kjøringer og sånn. Så tror jeg man er nesten nødt til å legge en liten rill på baksida. Det gir et litt ekstra slepp.
Og så er det ikke så lett at skia tetter seg, liksom, som vi sier, og da kan skia stoppe, rett og slett. Så det er det noen som går på litt finere sliper, så må du i hvert fall, er jeg ganske sikker på, legge en rill. Der finnes det mye bra rilleverktøy i dag som man kan manipulere skia med. Har du noen andre tips helt på tampen i forhold til hva man bør tenke med? Nå begynner det å nærme seg. Ja. Nei, da går det litt på kost. Det tror jeg er viktig. Spise normalt, spise god mat, og så tror jeg er det viktig at frokosten på morgenen er kjempebra. Man tar seg tid til å spise en ordentlig frokost, og så er det på drikkestasjonen at man drikker skikkelig, eventuelt tar med seg litt av drikkeflasken selv, som du kan ta opp i utforkjøringen og drikke. Det tror jeg er rimelig vesentlig. Selv om det blir liksom varmere ute i løpet, det er veldig sånn at du starter ofte 10-15 kuldegrader, og så er det et par kuldegrader og sånn når du kommer mot mål. Og da er liksom væsketapet er relativt tydelig, så gjør de tingene, det tror jeg er viktig. Skal vi ønske en god tur? Ja, vi må gjøre det. Det er en fantastisk opplevelse. Været ser ut til å bli bra. Godt.